Der la jeg på litt rytme, og så en måte man kan gjøre enda mer avansert på. Og da spiller du likt første gangen, med eller uten rytmen, det det samme. Mens andre gangen så spiller du sånn som... Og måten jeg gjorde den mer komplisert på, det rett og slett at det egentlig bare to deler av melodien. Første linja i stedet for å spille det, så kan du spille det. Ellers kan man spille det i stedet for. Så det bare variasjoner for å gjøre melodien litt mer interessant. Så hvis du spiller, og så neste så spiller du grunnstrukturen her, så kan du spille, og det som jeg spiller som jeg spiller sakte, det en måte å gjøre det mer komplisert på.